formiddag, velkommen tilbake til oss. Nå skal det bli litt sånn sang og musikk og julestemning her, for sammen med Torstein Sørdal og Inge-Lise Rypdal så har våre neste gjester, Gaute Holmåsen, Christian Ingebrigtsen og Maria Arredondo, allerede undergjort 8 julekonserter. Ja, og de har 42 igjen. Dette er travle folk, og da er vi jo ekstra takknemlige for dere orka å stå opp tidlig og komme hit til oss. Christian, Gaute og Maria, velkommen. Hjertelig takk. Hvordan kjennes det å sette seg ned og liksom lande litt i disse hektiske dagene? Deilig. Ja. Altså, jeg jo på ferie. Altså, å stå opp tidlig, altså, vi står jo opp 4:45 til vanlig, så dette er jo egentlig ferie. Ja, for oss som har barn, så er ikke akkurat det her noe skit. Nei, for det er jo sånn, situasjonen er jo sånn at dere har jo, kan jo ikke være sammen med barna nå, i forhjulstiden. Nei, altså nå som det har herjet med viruser hele høsten, så er jo det en utfordring nå i desember. Vi måtte droppe og treffe vår sønn på søndag, og du måtte droppe og dra hjem nå. Ja, nå er jeg i Oslo, så jeg burde jo strengt tatt oss hjemme i natt, vært med ungene mine, men de er jo selvsagt forkjølet, så da... Ja, det er det som er poenget. Ja, sånn er det. Vi skal holde litt sånn ekstra god avgang. Vi smitter dere med noe. Men dere er da i gang med juleturnéen deres. Har spilt 8 konserter, har 42 igjen. Og så skulle dere egentlig ha med dere Tine Ting Helseth. Men hun ble syk. Hun ble syk. Så det var veldig trist. Men Tine er en av de tøffeste damene jeg kjenner. Så hun er ved godt mod og veldig innstilt på å bli frisk så fort som mulig, og er i gang med behandling. Nemlig, hun fikk kreft, ikke sant? Ja. Du, men så er det jo sånn, Christian, at Inge-Lise Rypdal kom jo inn, ikke sant? Og da er det jo litt på deg, så regner med nesten som å få liksom barndomsjula tilbake. Ja, for det som jeg sier til Inge-Lise, det har aldri vært ordentlig jul for meg uten henne, selv om dette var første juleturné sammen. For det første er det veldig sportig da, av Inge-Lise å bli med på så kort varsel og lære seg alle disse stemmene og alle disse sammen. Hun er sprek altså, og så flink. Men så er det veldig gøy, for hun spilte jo inn både juleplater og masse platter sammen med pappaen min, Stein Ingebrigtsen, på 70-tallet. Så vi har også litt sånne låter som er inspirert av de der gode, varme, koselige platene fra 70-tallet i setet vårt. Ja. Som vi gleder oss til hver kveld. Det høres veldig koselig ut. Hvordan er det for deg, Gaute, å samarbeide med Inge-Lise også? Det har vært helt fantastisk å få Inge-Lise inn. For det første så er jeg proff, og kom jo ferdig innøvd liksom, på 2 ukers varsel, eller hva det var. Ja, og så er jeg jo en totning, ikke sant? Så er jeg varm, lun og god, og det er helt fantastisk å være på tur. Sprer veldig mye fin og god energi. Men er det ikke du som har Preussen-ansvaret i gruppa her fra før? Det har jo vært det. Ja, altså, hun er jo, du sier jo proff, men hun er jo proff Preussen-tolker også, ikke sant? Ja, ja, absolutt. Hvordan blir det? Hvordan blir maktforholdet? Ja, nei, det har egentlig vært litt deilig for meg, for i og med at det er ganske mange artister, så har vi litt begrenset med solonummer. Så jeg har på en måte måttet synge Rommelstrøm hvert år. Det er veldig hyggelig, men det var litt greit for å vise noe annet nå. Ja, ikke sant. Forandring frider. Absolutt. Og så må vi snakke litt om hvordan denne vår juleturnéen startet. Det var Torstein Sørdal som startet den. Og var det sånn dere møttes? For dere er jo gift og har barn, Maria. Det var sånn vi møttes. Så jeg møttes i 2011, hvor han spilte inn en juleplade. Spurte meg om jeg ville være med. Og så reiste vi på turné et år, da bare venner, og året etterpå så møttes vi igjen og var single, og så ble det kleint. I notatene her står det, det var i 2011, det ene tok det andre, og så ble det gift, står det. Det ene tok det andre, er det kleine, eller? Ja, så da ble det hyggelig. Og så er vi gifte oss, og så fikk vi en sønn på julaften, så jula har liksom vært veldig spesielt for oss. Ja. Og så har dere to karene egentlig holdt på med en annen julekonsert, men så fant dere sammen i en sånn slags herlig gjeng i 2019, var det vel? Ja. Hva skjedde? Vi var jo veldig bæret når vi ble spurt av Maria Torstein om vi hadde lyst til å bli med dem. Og vi har jo mye historie sammen, både jeg og Maria. Jeg skrev jo flere av de første sangene til Maria,
møtte jo Maria når hun var 13-14 år. Og så produserte jeg det første soloalbumet til Torstein, og dette var jo lenge før de kjente hverandre. Så vi har mye historie sammen, og jeg gledet meg, jeg har tenkt lenge på at det hadde vært fint å gjøre konserter sammen igjen. Ja. Så det var litt sånn meant to be, følte jeg. Ja. Så når vi slo oss sammen, og jeg og Grete, vi har jo gjort, jeg vet ikke hvor mange julekonserter vi har, men det er mange tusen sikkert nå. Ja, pluss vanlige konserter, så vi har jo noen, ja. Så vi måtte jo, oss to var jo ihop, så da ble det oss fire da også, og så fikk vi med Tine, og nå Inge-Lise da, så ja, vi koser oss. Nei, det er vel litt sånne glansnummer på gang her som kommer regnet med. Bare tippe, men Himmelen på jord kanskje, Maria, at du skal synge den, ja. Og at kanskje Torsten skal i gang med O helga natt, jeg vet ikke. Ja, han må synge O helga natt. Det er faktisk ingen som gjør den bedre enn noen. Nei, det er jo ikke mange personer av den. Og så skal dere gjøre en liten sang for oss på tjekkisk etterpå. Men jeg bare lurer på det, altså dere har jobbet sammen lenge. Du er jo da gift med en av kollegaene deres. Altså det å være så innmari mye sammen som dere er hele tiden, konserter, konserter, konserter. Hvordan funker det? Det er så fint. Men det er fordi at det er en så fin gjeng. Jeg har aldri hatt det så fint på jobb før. Så vi har det helt sykt. Vi skal jo egentlig spare stemme og være stille. Men jeg føler hver busstur, det går så dårlig. Jeg har lastet ned så mange serier på iPaden som jeg skal se. Jeg har ikke sett en eneste. Vi må sitte og skravle og prate. Hva skravler dere om da, liksom? Og alt. Ja. Det er samme som jeg skal skravle om, Tine. Ja, livet generelt regner jeg med. Men altså, jeg tenker jo da, du kom til å tenke på, sant? Du kan ikke dra hjem til ungene nå noe særlig, men du har mannen din nå, men hva gjør dere da, liksom? Nei, altså, hvordan ble jul der da? Vi har noen fantastiske besteforeldre som ikke vet hvordan vi skulle altså, klart oss uten. Og det er jo veldig trygt å vite at da er de liksom sammen med noen som er veldig glad i dem. Og som guttene er veldig glad i. Men det er tøft. Men nå har jeg vært vekke i 5 dager, og det er mange dager fremover. Vi skal treffe dem litt underveis, så vi får bare håpe at de holder seg friske. Hvis ikke, så får jeg bare altså, teipe med munnbind og... Jeg klarer ikke å være vekke alt for lenge. Ja. Hvordan er det for deg, Gaute, å være så mye borte fra barna i denne førjulstida? Veldig, veldig deilig 2 dager. Så begynner jeg gradvis å sove noe mer og mer. Ja. Så, akkurat nå som jeg innrømmer, det er veldig nedtur at jeg ikke kan dra hjem. Ja. Hva ble dine nå? De er 3 og 5. 3 og 5. Så hvis jeg ikke får sett dem nå, så er det jo da 11 nye dager før jeg får sett dem igjen. Ja. Det kjenner jeg stikker litt. Ja. Og så har dere da, som vi har nevnt noen ganger, ganske mange konserter fremover, men så kommer jo jula etter det, og det tipper jeg dere gleder dere til, selv om dere sikkert skal koste dere masse på veien. Hva er det som er den viktigste juletradisjonen for dere, Hussan, vi begynner oss der? Det er jo, det blir jo det å være sammen med familien, det er det aller viktigste. Mm. Også det å ligge på sofaen og gjøre ingenting annet enn å kanskje se på de faste tingene på TV som vi liker, Disney og... Ja, 3 minutter til Askepott og alle disse tingene her, spise god mat sammen, bare være sammen. Det er det jeg gleder meg aller mest i hvert år. Å gå i joggebukse. Det er eneste nedturen på julaften, om å ta på seg fin stas ned, for vi pynte oss jo hele desember. Så det er så deilig å bare krybe inn i pysjen. Ja. Du er enig i dette, er du, Grete? Ja, jeg er det altså. Ja. Du nevnte 3 minutter til Askepott. Og hvorfor har dere dratt inn tjekkisk? Altså, dere synger på tjekkisk, rett og slett. Altså, det høres jo veldig vanskelig ut. Altså, jeg pleier å si på konserten at det blir jo ordentlig jul for mange av oss, før vi har hørt den kjente tjekkiske julesangen «Gitte bak til tatsko nis domasj». Jeg er så glad ikke å introdusere den sangen. Og de fleste vet det her, men med en gang vi spiller den, så skjønner folk hva jeg mener. For det er jo den sangen som går i rulleteksten under 3 minutter raspått. Og i år så er jo den høyaktuell da, med nye film og greier. Vi synes jo den originale er også veldig fin, så vi måtte ha med det. Og så var det jo sånn at for noen år tilbake så var vi på tur med en veldig flott artist som heter Dag Vagle. Og han hadde lært seg denne sangen. Og jeg skulle være vikar på den låta på en jobb han ikke var med, så jeg tok det på meg å lære noe. Men når man lærer noe fonetisk, jeg skjønner jo ikke hva jeg synger. Så sitter det bare, så den kan jeg. Men da synes jeg det er på sin plass, ja, at vi skal få høre. Jeg kommer ikke til å gjenta titlen på den sangen. Men vi hørte jo deg introdusere den så fint, Christian. Vi gleder oss til å høre denne flotte låta fra turnéen deres, ja. Goodbye.
bak dyp tak kun i stor mann. Salen fra i fjor, var det 50 eller noe sånt? Ja, det var koselig, men nå det faktisk fullt, så det setter vi jo litt mer tils på. Ja, tusen takk alle dere. Vi skal rusle bort.